Rommet til Mikkel var stort og luftig. Et godt sted å være. Og Jonsen, Diesel og Lydia var bestevenner. Det var bare en ting som ødela litt for dem. Diesel og Lydia kunne aldri bli enige om noen ting. Jonsen holdt på å bli sprø av det. Jeg vil gjerne synge en sang. Nei, Jonsen, vi tar heller en tur, hva? Nei, jeg vil synge en sang. Jeg vil ta en tur. En sang. En tur. En sang. En tur. En sang. En tur. Sang. Hvorfor må dere to krangle bestandig? Kan dere ikke bli enige til en forandring? Hæ? Hva betyr enige? Ja, dere kan gjøre begge deler. Gå en tur først og synge en sang etterpå. Så, hvor skal vi gå? Jeg har lyst til å ta en tur til vindu. Jeg har lyst til å ta en tur til døra. Vindu. Døra. Vindu. Døra. Vindu. Døra. Først går vi til døra, og så går vi til vindu. Det er ikke verre enn det. Jeg skjønner ikke hvorfor dere ikke greier å finne ut sånt noe selv. Hva var det i veien med han? Han er visst i dårlig humør. For en merkelig elefant. Helt rar, synes jeg. Døra var utgangen til resten av verden, så det var spennende å være nærheten av den. Men ganske skummelt også. På leken hadde aldri vært på utsiden av den før. Er resten av verden like stor som rommet til Mikkel Jonsen? Større, tror jeg. Men hvem rydder og vasker resten av verden? Foreldrene til Mikkel? Jeg tror det. Men ja, jeg er ikke helt sikker. Vinduet var enda mer spennende enn døra. Gjennom det kunne de se himmelen. Er den ikke nydelig? Men hvorfor er himmelen blå, Jonsen? Den er malt med en spesiell maling, tror jeg. De hadde nok mer blåmaling enn rødmaling. Derfor er himmelen blå. Men hva er himmel for noe? Og det er et slags tak, tror jeg. Altså må blåmalingen være takmaling. Ja, det er riktig det. Blåmaling av takmaling, det er for dumt. Og du blir også ganske dum etter at jeg har kjørt over deg helt flatt. Hørte du deg, Jonsen? Diesel truer meg jo nå. Lydia fornærmet meg, synes jeg var dum. Men du er dum. Det var visst ingenting som nyttet. Diesel og Lydia kranglet igjen. Dum selv. Hva skulle Jonsen gjøre med dem? Han tenkte så det knakte. Nei, flytt deg vekk fra gulvet mens jeg krasjer, Lydia. Det er mitt gulv også. Det er det ikke. Og det er det. Jo, det er det. Om de bare ikke kranglet så høyt. Det er det. En dag bestemte Jonsen seg for å bygge hus. Der. Når huset mitt er ferdig, kan jeg endelig komme meg vekk fra all den kranglinga. Men før han kom så langt... Hei, Jonsen. Kan jeg få hjelpe deg å bygge hus? Nei, Jonsen og jeg skal bygge sammen. Det er urettferdig. Jeg har aldri bygd hus før. Og du skal ikke bygge dette heller. Jo. Nei. Jo. Nei. Hold opp. Jeg bygger dette huset så jeg kan slippe unna dere to krangleelefanter. Kranglefanter. Hæ? Men vi krangler aldri. Det gjør jo ikke annet, jo. Jeg blir sprø av det. Jonsen? Hvis vi slutter å krangle, kan vi få hjelpe til med å bygge da? Dere slutter aldri. Kom dere vekk. La meg være i fred. Vekk! Kom igjen, Lydia. Men hva skal vi hen? Kom, sa jeg. Vi gidder vel ikke å bygge noe hus? Men jeg vil ikke. Hjelp meg, Jonsen. Diesel, dytte meg. Dermed forsvant Lydia og Diesel. Og Jonsen så dem ikke på flere dager. Lydia stod og furtet bort ved garderobeskapet. Det er Diesel sin skyld. Han elsker å krangle. Diesel furtet og krasjet overalt. Hvis bare Lydia var enig med meg, kom vi aldri til å krangle.
Borte ved byggeplassen hadde Jonsen store problemer. Han hadde aldri bygd hus før, og det falt sammen hele tiden. Men ga han opp for det? Neida. Han prøvde å lese om hvordan han skulle gjøre det. Kanskje C-klossen skal opp på A-klossen? Nei, går ikke det. Han gjorde et nytt forsøk. Ah, der. Har huset til Jonsen falt sammen igjen? Ikke enda. Jeg skal se etter en gang til. Nå går den inn. Nå dette snart. Ja! Det datt sammen. Nå skjønner han vel at han ikke kan greie seg uten oss. Han trenger vår hjelp. Jeg er sikker på at vi får hjelpen bare vi slutter å krangle. Vi krangler bare fordi du aldri vil gjøre det jeg vil gjøre. Du vil aldri gjøre det jeg vil. Hva syns du om denne planen? En dag gjør du alt det jeg vil, og dagen etter gjør jeg alt det du vil. Åh, og så krangler vi aldri noe mer. Diesel og Lydia dro rett bort til Jonsen og fortalte om planen. En dag gjør jeg alt det Lydia vil. Og dagen etter gjør jeg alt det Diesel vil. Og så krangler vi aldri noe mer. Kan vi hjelpe deg å bygge nå, Jonsen? Ja, tror du at planen virker da? Jepp, i dag skal Lydia gjøre alt det jeg vil. I dag skal du gjøre alt det jeg vil. Det skal jeg ikke. Det skal jeg ikke. Du skal. Det skal jeg ikke. Du skal. Nei, det skal jeg ikke. Du skal. Unnskyld, Jonsen. Kom igjen, Lydia. Hvordan skulle dette gå? Tro det eller ei, Lydia og Diesel greide faktisk å bli enige, og de fikk hjelpe til med byggingen. Ja, så enige var de at Jonsen holdt på å bli sprø igjen. Å, for et kjempefint hus, Jonsen. Jeg skulle ønske det var mitt. Ja, det skal vi ordne. Når vi er ferdige med dette huset, skal jeg bygge et til deg, Lydia. Og så bygger jeg et til deg, Diesel. Og så bygger jeg et ekstra spesialhus til deg. Og jeg bygger et superdupert et til deg. Ser du? Det er lett å bli enige når vi er vant til det, ikke sant, Jonsen? Jonsen? Kom dere vekk! Ja, dere er verre når dere er enige enn når dere krangler, dere. Ja, ikke sant? Jonsen måtte le han også. Og så var de venner igjen, alle tre.